blir det ikke sånn regneteknisk sånn som den her. Men jeg vil jo skal kjenne til innholdet til Lagrange-multiplikatorer og hva det for eksempel kan brukes til, i hvilken sammenheng og i hvilke situasjoner. Så skal vi bare se på prinsippet på den her, slik at vi vet hva det dreier seg om. Made by Mom AS er en klesbutikk i Molde som spesialdesigner klær og design. Som spesialdesigner klær, Made by Mom har egne design og egne kolleksjoner. Et av plaggene som lages er kåpa. Av en bestemt type kåpe lages det to versjoner, en klassisk versjon med ekstra lommer og ekstra dekor. Det er versjon A, og versjon B er en klassisk versjon. Ut fra erfaring angående lønnsutgifter og priser på stoff og andre råvarer, har man funnet ut at kostnaden forbundet med å produsere disse A- og B-kåpene med god tilnærmelse til vilkårligheten kan beskrives av følgende funksjon. Og har dere et par kommentarer på notasjonen her? Hva er det første som slår dere? Veldig bra, to variabler x og y. Det synes jeg var en kjempegod observasjon. Og hva synes dere om notasjon k? K for kostnad, ja. Så det er en hensiktsmessig notasjon. Og kostnaden varierer med to ting. Det ene er x, og det andre y. Der x er antall a-kåpa, og y er antall b-kåpa. Det ene var en spesialversjon, og det andre var en klassisk versjon. Så står det videre på neste side. Det viser seg at det er en sammenheng mellom pris på kåpene og antall kåper som produseres og selges. Hun som driver Made by Mom har funnet ut at følgende sammenhengen mellom pris og etterspørsel er en god tilnærmelse til virkeligheten. Så her ser vi at vi har den notasjonen, og jeg har lyst til at du skal kommentere det. Den notasjonen der nå også. Hva slags kommentarer har dere på den prisnotasjonen der? Det er omtrent samme kommentarene som i stad, egentlig. Hva er det første som slår dere når dere ser på den notasjonen? Varierer om x og y. Varierer om x og y, ja. Så prisen for PA, synes dere det var en god notasjon? P står for pris, ja. Og A står for liksom A-kåpa, det har vi liksom en indeks. Men da ser vi at prisen på A, den varierer både med hvor mange A-kåpa du produserer og selger, og hvor mange B-kåpa du produserer og selger. Så det er en kobling her. Altså prisen på A avhenger både av hvor mange du selger av A og B. Så dette her, det betyr at A-prisen er avhengig av både A og B. Og B-prisen er også avhengig av både A og B. Så det er litt innfløkt sammenhenger her nå, som ikke er så enkelt å gjennomskue ved hjelp av magefølelse og synsing. Så her må vi faktisk regne. Og da ser vi at den første her er, hva er den faste kostnaden forbundet med produksjon? Den kan vi hoppe over. Men så skal vi vise at inntekten er gitt ved det her. Og det, hva er inntekten da? Hvis vi skal ta det i prinsipp her nå. Oppgave B. Nå får vi se. 4B. Skal vi se inntekt av x og y. Hva er den gitt ved i prinsipp? Det gjorde vi faktisk litt i forrige time. Riktig, det er antall a-kåpa ganger prisen til a som varierer med x og y pluss det er antall a-kåpa. Hvor mange y-kåpa selger vi? Nei, hvor mange b-kåpa selger vi?
Det er Y for det Y og B-kåpa. Og hva er prisen på B? Jo, det er PB av X og Y. Så hvis vi selger X A-kåpa, og prisen på A-kåpen er PA, da er selvfølgelig prisen ganger antallet du selger. Det er inntekten. Så koster en kåpe 500 kroner, og du selger tre stykker, så er inntekten din 1500. Antall kåper du selger ganger prisen. Og det samme gjelder for B. Enig? Men hvordan kommer vi derifra og dit da? Da setter vi inn for disse uttrykkene her. Og så får vi et uttrykk for profitten. Det skal vi ikke gjøre her heller, men der ser vi at det er en vis oppgave, så vi har liksom svaret. Så har jeg lyst til at vi skal bare lese igjennom, uten å regne på noe her, det som står på neste side under vi-betingelse. Når stoff kjøpes inn til kåpene, så kjøper stoffmengden i bestemte kvantum. Ut fra det kvantum som kjøpes inn, kan man sy totalt 12 kåper. Matematisk så betyr det X pluss Y er lik 12. Så når du kjøper, jeg vet ikke hva det er, om du kjøper 30 kvadratmeter eller 10 kvadratmeter med stoff, jeg vet ikke, kanskje litt mye det, så er det bestemte kvantum du kan kjøpe inn, og da greier hun å lage 12 kopper totalt. Så du kan velge da om du vil ha, du kan ha veldig mange kombinasjoner, altså du kan ha 1 og 11, du kan ha 6 og 6, da har du 50-50, eller du kan ha 4 og 8, altså du har 4 A-kopper og 8 B-kopper, du kan ha mange forskjellige kombinasjoner. Men uansett hvordan du vrir og vender på det, så må summen av A og B kåpa bli 12. Det er et spørsmål her, om du kan bruke en nyttefunksjon. Det kan du, men jeg vil heller sagt at nyttefunksjonen her er profittfunksjon. Så jeg vil ha sagt det her, at profittfunksjon ønsker å maksimere profittfunksjon, ønsker å maksimere profittfunksjon X av Y under bibetingelsen at vi bare kan lage 12 kåper. Tingelsen X pluss Y er lik 12. Og da kan vi regne på det her. Og det blir litt regneteknisk, men det er ikke en del av regneteknisk, det er ikke en del av pensumet vårt. Og så går vi bare rett på svaret og finn at P av X og Y max gir X lik 7 og Y lik 5. Dette betyr vi ønsker å maksimere en funksjon. Dette her er en profittfunksjon. Vi ønsker å tjene mest mulig penger. Under bibetingelsen at vi greier ikke å lage mer enn 12 kåper. Så hvilken fordeling, altså hvor mange A-kåper og hvor mange B-kåper er det da best å produsere for å maksimere den når prisen er som den er og som den er oppgitt i oppgaven og når kostnaden er som den er.
Med andre ord, det den handouten som vi også har med seg den, hvis dere har den med, så ta den opp, og hvis ikke, så skal vi ta og blåse litt opp her på prosjektøren. Og da vil jeg spørre spørsmålet: hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Hva kan Lagrange-multiplikatorer, L-mult, brukes til? Hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Da vil jeg ha det her eksempelet her med den butikken som skal lage 12 kåper, og du har en begrensning. Du har en bibetingelse. Vi har ikke ubegrenset med ressurser. Men du skal likevel maksimere eller optimere noe, gitt at du har en del restriksjoner. Så ha dette eksempelet i bakhodet når vi nå skal formulere og si det her. Lagrange-multiplikatorer kan brukes til å bestemme ekstremalverdier av en funksjon med flere variabler, av en funksjon med flere variabler, når disse må oppfylle en eller flere bibetingelser. Her var det bare en bibetingelse, men det her trenger ikke begrense seg til to dimensjoner. Det kan være mange parametre her nå. La oss skrive det her ned. Lagrange mult kan brukes til bestemmelse av ekstremalverdier av en funksjon med flere variabler, når disse, altså variablene x og y, må oppfylle en eller flere bibetingelser. Disse må oppfylle en eller flere bibetingelser. Lagrange-multiplikatorer kan brukes til bestemmelse av ekstremalverdier av en funksjon med flere variabler, når disse må oppfylle en eller flere bibetingelser. Hvor mange bibetingelser har vi her, sa vi? En. Hvorfor skriver vi ekstremalverdier her? Hvorfor skriver vi ikke maksimal? Ja. Det er spørsmålet. Kan det bety at bunnpunkt eller toppunkt i et annet på grunn av en bibetingelse? Ja. Det er rett. Og det jeg spurte om, det var: kan et bunnpunkt eller toppunkt bli et annet på grunn av bibetingelsen? Og la oss se, bare for å svare på det, la oss se for eksempel på, la oss si det at den funksjonen vår f av x og y ser sånn ut, som det her. Så det sier at hvis vi ikke har hatt noen restriksjoner, så er jo selvfølgelig toppunktet her. Den kjøper dere. Men fordi at vi har en bibetingelse, vi greier ikke å produsere mer enn 12 kopper. Vi har ikke nok stoff til det. Det er begrensningen vår. Da er vi nødt til å holde oss på den blåe sirkelen her. På den blåe sirkelen. Og det som makses da, det er dette da som blir makspunktet. Selv om det som gir maksprofittet der, så har vi en begrensning, og da greier vi ikke å få maksprofitt, men det her er maksprofitten. Under den bibetingelsen.
Det er et godt spørsmål. Så hvis vi ikke har hatt noen bibetingelser, hvis vi har hatt ubegrenset med stoff, ikke hatt noen bibetingelser, vi kan lage så mange kopper vi bare vil, ja, da blir maksprofitten vår der. Men vi har ikke ubegrenset med stoff, vi har bare nok stoff til å lage 12 kopper, ja, da blir profitten vår, maksprofitten blir der. Det er det beste vi kan gjøre da, under den bibetingelsen. Bra spørsmål. Bra spørsmål. Formuler Lagrange sin metode for en funksjon med to variabler. Nå skal vi ha en generell formulering av det her. Da tar vi opp den her. Skal vi se. Lagrange. Dersom en funksjon set alif x og y skal optimaliseres det vil si maks eller min. Det dropper jeg å skrive nå, men dere kan huske på det, hvis dere får bruk for det en gang. Under bibetingelsen g av x, y er lik c. Hva er g av x og y her? Hva er C? 12, ja, det er rett. Og hva er begrensningsfunksjonen? X pluss Y. Generelt. Spesielt for akkurat den butikken, for akkurat det stoffet, for akkurat den kåpen. Dersom en funksjon z er lik f av x, y skal optimaliseres, for eksempel maks eller min, eller det er ikke for eksempel det, enten maks eller min, under bibetingelsen, pam, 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 c er konstant. Så kan dette optimaliseringsproblemet løses ved å finne x og y. Ja, nå er det dessverre viska vekk det da, men det vi så, det var x og y vi skulle finne. Vi hadde 7 a-kåper og 5 b-kåper, så det er x og y vi skal finne. Så kan dette optimaliseringsproblemet løses ved å finne ja, skal vi se om jeg gjør sånn del f av x og y del x er lik 0 komma del f av x og y del y er lik 0. Og selvfølgelig må også bibetingelsen være oppfylt. G av x og y er lik c. Hvor Lagrange-funksjonen
funksjonen store f av y er lik f av x, y minus lambda ganger g av x, y. Ferdig. Jeg synes ikke notasjonen her egentlig er helt god. Jeg vil kalle den f-en her i, for l i stedet for. Hvorfor tror dere at jeg ville kalt den f-en her for l? Ja, l for Lagrange-funksjon, og det gjøres faktisk i fysikken, for det er akkurat samme situasjoner finnes i fysikken, Lagrange-funksjoner, og det kalles L. Men her da, innen logistikk og økonomi og sånn, så ser jeg at læreboka også opererer med litt andre notasjoner, og da bare følger jeg den. Og slik at jeg ikke tar noen fysikknotasjoner med inn i deres verden. Men jeg har vel kalt den L egentlig, hvis det ikke er noen god grunn til at det skal kalles noe annet. Det kan hende at det er, som ikke jeg vet om. Men det er altså per definisjonen her. Og det her betyr, det er det at vi er nødt til å holde oss på den blå, bibetingelsen, så vi er nødt til å være her et sted. Så det å optimalisere, altså dette problemet her, er matematisk formulert her, det er optimaliseringsproblemet. Ja, men en liten ting som jeg glemte å skrive, ser dere det? Og det var litt slurvete. Ved å løse, ved å finne x og y, og y. Så det her vil jeg faktisk nesten understreke ganske mye. Det er x og y vi skal finne. Så Lagrange's metode er å finne x'en og y'en. Og her fant vi at x var det 7, og x og y var 5, var det. Så Lagrange's metode er å finne x og y. Så det her kan det kanskje være lurt å huske på. Kanskje det kan være lurt at vi skal skrive det inn i formelsamlingen her. Da er vi ferdig med eksamen 2012. Har dere spørsmål? Fire timer. Jeg tror også at det at hvis dere skal ha statistikk med meg til over jul, så er det en stor fordel å kunne en del algebra, sånn som vi har lært her. Du må ikke ha matte for å kunne ta statistikk med meg, men det er en fordel, for litt regning blir det også i statistikken neste år. Men det å ha et sånt mattekurs, det er veldig viktig for å kunne gjøre helt elementære operasjoner. Og dere ser det at de uskyldige problemer som vi har sett på her, det er å for eksempel lære snop-problemet, som var en bagatell i hverdagen, som egentlig har en helt analog situasjon til oljefondproblematikken som politikerne diskuterer. Hvor mye eller hvor lite skal vi bruke av oljefondet? Skal vi brenne opp pengene fort? Eller skal vi spare? Det er som en balansen der. Har dere spørsmål? Nå har vi lagt ut pensumliste. Pensumlista ligger på fronter, og det som inngår i pensumlista, det er kompendiet minus, skal vi se, hvis vi går sånn og sånn. Nå har jeg lagt ut øving 6, altså, den er lagt ut nå, løsningsforslag til øving 6 er lagt ut.
Der. Jeg vet ikke om dere ser dette her. Det er altså kapittel 1-6. Oi, sant. Kapittel 1-6 og 8-1-8-4. Og kapittel 8-9 er oversiktspensum. Det betyr at man kun behøver vite om innholdet, men ikke alle regnende tekniske detaljene. Dette gjelder særlig kapittel 8-9. Handout, den vi har gått gjennom i dag, også en del av pensum. Dere får ikke den med dere på eksamen, men dere får med formelsamlingen på eksamen. Ja. Minus C. Oi, sånn. Sånn, stemmer det? Ja. Søren har gjort en feil her, eller? Så det er jo ikke sånn i formelsamlingen, for det står jo egentlig i formelsamlingen, men så det er ikke en C der. Har du gjort en feil, eller? Men en Lagrange-funksjon, hva er det vi skal gjøre med den? Vi skal x-derivere den, og vi skal y-derivere den. Og lambda er selve Lagrange-multiplikatoren som er konstant, og c-en er hva for noe? Så hvis vi skriver ut det her da, så får vi f av x, y minus lambda ganger g pluss lambda ganger c. Enig? Og hvis vi x-deriverer den der, hva skjer med leddet her da? Null. Hvis vi y-deriverer det leddet der, hva skjer med leddet her da? Med andre ord, betyr det noe om c er nede eller ikke? Ingenting. Bra spørsmål. Kanonbra. En gang til. Det er ett fett om den minus C-en der er med eller ikke. Og grunnen til at det er ett fett at den minus C-en der er med eller ikke, er det at Lagrange-funksjonen skal vi uansett derivere med hensyn på en ene eller andre variabel. Og siden dette lambda ganger C er konstanta, så forsvinner den og betyr ingenting. Bra spørsmål. Kanonbra. Det tenkte jeg ikke på. Kanskje vi skal spørre om det? I en sammenheng? Har vi øving til, eller? Ok. Jeg anbefaler dere. Regn igjennom øving 1. Hvis vi ser her. Skal vi se. Regn gjennom øving 1-6. Det er pensum. Øvingene er pensum. Løsningsforslagene er pensum. Men dere får ikke med dere øvingene, dere får ikke med dere løsningsforslagene på eksamen, men det er pensum. Dere får kompendiet og også pensum, men det får dere ikke med dere. Men dere får med dere formelsamlingen av kalkis, og det er det hele. Onsdag 18. desember fra 9-1, kalkisbrutt formelsamling. Faglærer kommer til å gå 200 i eksamenslokalet på eksamensdagen. Hvis det skulle være noen spørsmål, men det er ikke så mye jeg kan svare på eksamensdagen, det regner jeg med at dere forstår. Men jeg kommer til å gå om det skulle være noe, men som regel så kanskje dere får svaret, det kan jeg ikke svare på. Husk gyldig studentkort med gyldig oblat. Ja, da har jeg egentlig ikke så mye mer i. Når var det vi hadde spørretime? Er det noen som husker det? Skal vi se. Er det noen som husker det? Skal vi se. Spørretime, jeg la det ut et sted. Der, 16. desember klokka 1. Mandag, spørretime. Spørretime, mandag. Oi, sånn. 16. desember klokka 13:00. Og det er her på 108. Ok. Lykke til på eksamen. Ja.